Det som er bra med Fiskeinfo er at det er masse nyttig og fersk informasjon på én plass. Lett presentert, lett å få tak i. På Fiskeinfo har jeg muligheten til å kunne gå og se hvor det er planlagt seismikkskyting, hvor det foregår seismikkskyting, og ta det med i min vurdering av valg av fiskefelt. Dette har skapt en helt ny hverdag for oss. Det er bare helt fantastisk. Samme de har lagt inn posisjoner med plotterne, så færes det rett i våre som plotterne, med en veldig liten forsinkelse. Vi har da gått ifra å melde inn bruk via telefon til da e-post, der vi har måttet satt og trykke inn alle waypointer, alt dette sånn, til å nå den fullintegrert Google X. Sånn som vi kan se her da. Alle som da bruker våre forskjellige vil jo få inn helt nøyaktig hvor vi har sett lina. Så full oversikt over hvor båter har bruket sitt. Så det er veldig, veldig, veldig bra og har vært et veldig nyttig verktøy for oss på sjøen. Så mye god hjelp er det å få et sånt fantastisk redskap. Så hele næringen, forvaltningen, forskningen, nyter godt av i dag.